Her i Puerto Rico har vi altså nå vært i 7-8. Wenche, hvor lenge har vi vært her? Wenche, hvor lenge har vi vært her? Vi har vært her en stund. 18, ja, det hvor mange dager? 18, og i dag er det 20. Det går helt i surr for meg denne dagen. Vi har vært her ganske lenge. 11 dager har vi vært med beskjed om her på øret. Og vi har ikke filmet så mye her, men grunnen til at vi har vært her, det er blant annet sånn som de her folkene som sier her. Det er altså gamle kjenninger fra langtur, som vi har, her er det bare noen på, og de drar oss med på restauranter hele tiden. Det har vært et jævla slit, for å si det sånn, og derfor har det ikke blitt så mye film. Anyway, Puerto Rico er jo et sted hvor det er mye nordmenn, det må man kunne si. Så det har vært mye norsk. Men i morgen så drar vi videre. Da vet vi ikke hvor vi skal, men vi legger oss for anker et eller annet sted. Da vi klar igjen til å kaste loss, og vi skal nå. Vi skal gå og legge oss for anker. Ja, hvor da? Pasito Blanco. Kanskje. Ja, hvis det bruker han, går han å ligge der. Det er sikkert mange båter også, så vi må sikkert jobbe litt for å få plass. Men det går bra. Men først skal vi nå komme oss ut av her. Heldigvis har vi ingen båter her. Det gjør at gode gamle Fryd kan svinge litt på hekken. Da er det lett for oss å komme ut. Da er vi klar? Ja, jeg tror det. Det her har altså vært dagen for det store helsetrøyas problemer. Nå ligger vi her i Pasito Blanco. Vi fikk lov å komme inn her. Ankervinsjen vår gikk ad undas. Og vi var nødt til å bette tau og vinsje den med våres vinsjen vi bruker til skjøtene. Men det verste er kanskje det som er her under. Og nå ser det veldig flott ut her. Hele dassen gikk tett. Og jeg måtte åpne hele skiten, for å si det mildt. Så er det enda dårlig å tenke på det. Jeg brukte gassmaske. I hvert fall så fikk jeg jo åpnet gassen, sånn at nå virker det. Problemet var at alt det dritvannet som kom ut av alt det sølet jeg holdt på med, det gikk jo i sluken. Og det er som badesluk, du trekker ut vannet. Og så gikk jo den pumpa sund selvfølgelig, for den klarte jo ikke alt det der. Denne dagen bare har forfulgt oss. Først er det, og så var denne vinsjen, vi kom oss jo ingen vei. Så først gikk dassen, så gikk pumpa, og så gikk pinadø vinsjen også. Så nå er vi her for å håpe at vi klarer å få reparert det, og for å få en plass i havna, så vi får ligge og skru og mekke, og først ordne den dassen, tenker jeg. Få vekk den lukta. Hele båten stinker.
Åh. Når det skjer sånne ting med at du ikke får opp anker og kjettingen og alt, så det er jækla bra å ha sånne her vinsjer. Og så festet vi tau her, satte på en kasteblokk og dro det opp dit sånn at vi kunne trekke kjettingen del for del oppover. Ellers så satt vi jo fast der på bunnen, vet du. Vinsjen gikk ikke, og bare en dag. Jeg har lurt å vært og tisse i hvert fall. Benke i hvert fall i godt humør. Det er ikke så verst etter en sånn her dag. Da er faktisk vinsjen fiksa. Det vil si, fiksa sånn at vi kan bruke den, men ikke helt sånn som den har vært, fordi at det her er synderen. Rett og slett fjernkontrollen. Og den blokkerte av en eller annen merkelig grunn at det var mulig å stoppe vinsjen. Det bare gikk og gikk. Så nå er det bestilt ny. Olin heter han fra Pasito Blanco på verkstedet her. Der borte. Han kom faktisk og fiksa det der på en halvtime, tror jeg han brukte. Så var alt i boks. Så nå virker vinsjen som den skal. Dasset er fiksa. Pumpa er fiksa. Alt stresset som har vært er i orden. Og jeg har bestilt ny sånn her. Penger er ikke alt. I hvert fall, nå kan vi slappe av litt grann. Og bare chille en stund. Men jeg må sikkert snart sette meg ned og redigere film også. Det er ikke bare chilling, det er ganske mye arbeid som skal gjøres. Det nærmer seg jul, ser det ut som. Hva er det her for noe? Ja, vi fikk arva en julestjerne i går fra Ambriosa. Ja. Ja, da fant de kunne ikke ha den med seg over Atlanteren. Våre venner, danske venner fra Ambriosa, de møter vi stadig vekk. Og nå står de og bunkrer og gjør klart og skifter motor og alt mulig rart. Så båten deres er pakket full. Og da fikk vi lov å overta denne julestemningen i båten. Du snakker om å ha det bra. Er du fornøyd? Hæ? Du er fornøyd? Jeg glemte for øvrig å nevne en ting. Når han Olin var her og jobbet med ankervinsjen, så prøvde jeg å bruke ordet mucho. Mucho, ofte. For jeg vet at det betyr mye for dem. Her nede. Jeg håper det hjalp litt til. Her sitter man i Sydens varme land, og så skulle man ikke tro det. Været. Hva du kan si om været? Ja, det er bra med vind i hvert fall. Og det er her i havn. Ja. Du er fornøyd med det her? Og gjemme seg. Noen andre båt. Du andre her vil ligge i Pasito Blanco. Pasito Blanco. Vi har vært nødt til å hente frem storfenderne. Jeg er glad vi har ordentlige fendere. Det har vi hatt med oss hele tiden. Også at vi har de der to store kulefenderne. De er gode å ha, ikke? Ja. Ja? Hva du synes er best med dem? Hva er best med dem? Ja, de kulefenderne. At de er store. To store kulefendere, det er vi fornøyd med. De har vi hatt med oss. Hadde ikke dem med oss også til Karibia forrige gang? Den ene i hvert fall. Det vet jeg ikke. Den grå tror jeg pinnen vi hadde da også.
Vet ikke om man prøver å hoppe her. Det er jo sånn, det svinger jo alle veier. Nei, det pinere større å klippe. Vil du kose deg? Du bryr deg som vanlig ikke noe. Hva? Ja, godt og varmt. Ligge på pleddet. Det er overskyet i dag, og gudene vet. Og vi som har reist hit til Sydens varme land for å få varme, må vi ligge under ullteppe. Lukka, jeg vil gjerne ha litt ullteppe. Jeg ikke har noe enda noe å gjøre, og kan jo strikke. Lukka, hun er ekte. Det hadde ikke jeg trodd at jeg skulle sitte her som om jeg var på hurtigruta. Med ullpledd. Enda med en hund som ikke vil bevege seg. Ja. Vi får bare holde ut, Wenche. Det blir vel bra etter hvert. Denne havna er også utrolig godt bevoktet. Vi kjører en vakt, de kjører forbi her hele tiden. Det er en fin havn. Men i dag var det veldig mye vind. Men ellers så ligger man godt her. Greie folk og ja, helt greie priser. Det er ekkelt å gå i motvind i dag med båt, hva? Ja, det har ikke vært noe særlig. Den tok den bra. Det kunne gått mye ille det der. Det er heftig vær å komme inn på, sånn som det der. Svensken, vet du, de klarer seg godt. Kom vi hit, så lå vi her en natt på Amfidelmar, eller sånn heter det, utenfor her. Og der borte, skal vi se der ligger båten Vindrekeren, som vi har altså møtt her. Vært ute og spist middag og koset oss. Men nå, hvor vi skal nå da? Nå skal vi til Mogan. Ja. Man må tenke litt, for det er så mange navn hele tiden. Ja. Ja. Mogan er nest, og der skal vi liksom være med på ikke liksom, vi skal være med på en 80-årsdag. Men det var veldig hyggelig å møte Vindrekeren her, og dem har vi jo hatt kontakt med helt siden Danmark faktisk. Ja. Men ikke hadde første ordentlige møte, det var nå i går. Siste middag sammen, og hadde det koselig. Møtte også altaværinger der. Anyhow, nå kaster vi lås, kommer vi oss av gårde. Nye eventyr. Men Vindrekeren, nå håper vi treffer igjen flere ganger, det gjør vi helt sikkert. De skal også være her og seile i stund.
liksom litt annet enn enn resten av Kanariøyene så langt i hvert fall. Ja, de har liksom prøvd å skape et miljø her. Det er mye turister, men likevel så er det jo med det her blomstrene og det her, det er helt utrolig. I dag skal vi være skikkelig turister. Ja. Gå opp og se. Utkikk over Mogan. Ja, vi ser hvordan det gir oss et innblikk i hvordan det ser ut her på Sundersiden. Litt innskudd bisetning her. Kjennes kokende søtt. Det er fint. Ja, god utsikt. Men nå kan vi gå litt høyere opp. Ja. Det er nesten litt skummelt å stå frem på kanten her, for det mangler jo sånn fester på gjerdet. Oi, og det sier du nå. Ja, jeg så det plutselig, så jeg tenkte, oi, jeg ble litt svimmel av å stå helt der fremme. Faen, ikke la merke til det mangler. Ja, sånn skal du være. Nå er det bort. Ja, så kjenner du. Hva kan man gjøre for å snike seg et kyss i ny og ne? Her holder vi til, altså. Den fine, flotte. Noen har kalt det Venezia, faktisk. Gran Canarias Venezia, har jeg hørt. Jeg skjønte ikke. Nei, jeg skjønte ikke det. Jeg tror det kommer av noen få kanaler som er. En gang hvor vi har båten. Men det er altså, hvor er henne? Her borte. Ja. Ja. Her må vi hoppe langt. Det er et stykke så lenge man ikke har vannstrekk, så går det jo bra. Da er vi inne i vår hule. Her er våre hule. Jeg ser mange har funnet frem julelyset borte. Har vi julelys klar? Nei. Nei. Vi pynter når vi kommer til Lanzarote. Takk. Vi skal pynte når vi kommer til Lanzarote. Ja, vi er utsatt på ubestemt tid. Vi vet jo alle at vi er der. Nei, men det var fin tur. Flott. Og så var vi helt oppi der. Da forlater vi sydkysten av Gran Canaria. Ja, Og hvor vi skal nå? nå skal vi til Las Palmas en tur. Og hvorfor har vi vært her? Ja, vi har hatt masse folk vi har møtt. Siste dagene, eller i går, så hadde vi jo med noen familier ut på tur, på seiltur. Vi var da 12 stykker ombord. Det var ganske heftig. Men alt gikk bra. Barna fikk svømt og bada, og vi koset oss sammen med slekta. Så nå har vi på en måte nesten møtt alle som vi skulle møte, unntatt ett par til som vi skal møte på Fuerteventura. Men nå skal vi seile nordover, og her skal det vanligvis være mye motvind, men i dag skal det kanskje være medvind. Så nå er vi helt på enden av Gran Canaria. Og her er lighthousen, altså fyrløkta. Det er fyr. Og da skal vi komme oss oppover til Las Palmas, hvor vi skal handle en del. Det nærmer seg jo jul, så da skal vi ha ting og tang.
Wenche skal kjøpe gave til meg. Neida. Vi har, jeg vil si, jeg hennes gave, og hun min gave. Høres ikke det litt romantisk ut, ikke? Ja, ikke det litt romantisk? Det hørtes så helt vanvittig. Wenche var ikke det romantiske hjørnet i dag. Ulka bryr seg som vanlig. Ingenting. Men hun har det nå bra. Ganske heftig her midt i havna her i Las Palmas. Det er ikke bare vanlige små seilbåter som ligger her, men hva er det der for noe? Et digert cruiseskip som har kommet inn her nå. Og de snur faktisk rundt for å bakke innover til kaia der borte. Men det er et gedigent skip. Men soloppgangen er i hvert fall nydelig. Ja. Selv om det er et sånn industriområde, så er det faktisk en fin soloppgang likevel. Vi var nødt til å stå opp bare for å se på det her. Det er litt artig. Og her ligger vi enda utfor marinaen i Las Palmas. Og det meldte et jævlig vær. Med vind opp i 35 knop, og sikkert mer i kastene. Så det blir jo ikke trivelig å ligge her da. Og vi har vært og mast og styrt og holdt på i havna der borte om vi ikke kunne få en plass. Men de var ikke noe særlig gira på å gi oss plass, og det gjør alle de andre båtene som ligger her, til tross for at der er plasser i havna, men det er bare for større båter. Vi kunne nå få lov til å ligge i en større båt og gjøre noe vel ingenting. Ja. I hvert fall så skal det bli veldig mye vind, og da fant vi ut at nei faen, vi kaster loss. Så drar vi til Fuerteventura. Vi ringte i sted og spurte om de hadde plass til oss i en plass som heter Morrollable. Og det hadde de. Så da blir det nattseilas. Vi bare gønner på å komme oss vekk, for i natt er det bare sånn 1,5 meters bølge. På mandag, da vi hadde tenkt å dra, så er det 5 meters høye bølge. Så egentlig så var avgjørelsen ganske grei å ta. Så da er det bare det siste vi gjør nå. Hva er det, Wenche, hva vi skal gjøre nå? Nå skal vi Spise litt. spise litt. Og Kle på oss og ordne klart. ja, gjøre oss ship-shape og shape-shit. Og... Ja. Rydde alt som kan dette. Hæ? Ja, rydde opp alt som kan ramle. Ja. Lurka, er du klar? Du er bare ute etter mat. Lurka, hun lukter jo etter pizza i ovnen. Så det er typisk hun. Bare en ting som står i hodet. Det er mat. Så har vi tatt gummibåten opp. Ikke bare fordi at det skulle bli mye vær at vi lå her, men fordi at vi kommer til Morrollable, så måler de båten veldig nøye. Og du må betale deg for lengde. Og ved å ta vekk gummibåten, så får vi 0,5 til 1 meter kort. Båten blir 1,5 til 1 meter kortere.
Og her det altså paddling, eller kajak. De har sikkert siste innspurten for været slår til. Vi hadde altså hevet ut 50 meter kjetting i hvert fall. Og vi vet jo ikke hvor mye de andre båtene har her, men det skulle liksom holde. Men så det jo bøye der, og så det båter, og det ligger masse båter ved siden av oss. Og det ser ut som de langt ifra siden jeg filmer med vidvinkellinse. Men de ikke langt ifra, kan love det. Det ganske tett mellom båtene, og når det begynner å vind blåse opp, så vil spørs hvor mye kjetting man har, så blir man litt sånn ujevn i forhold til avstand. Så det kan jo gå begge veier. Begynner du å svinge, så kan du plutselig svinge i en båt. Så det jo bedre å komme seg vekk da. Det i hvert fall tryggere. Da skal vi bare spise, og så skal vi kaste loss. Komme seg går. Da har vi forlatt Las Palmas. Så går vi ut i mørket. Og her det bølgat. Ja. Vi veldig glad vi har tatt sjøsyketabletter. Så det blir nok litt bump i det her. Men vi i hvert fall av gårde. Så vil vi være fremme om 8-9 timer, antageligvis. 10 timer kanskje. 10 timer? Ja, vi bør ikke være fremme for det. Nei, hvorfor det? Da det mørkt. Hæ? Ja, da det mørkt. Når vi kommer frem? Ja, hvis vi kommer frem før det. Ja, så blir det mørkt. Og vi kan ikke komme inn i mørket, selvfølgelig. Det ekkelt. Derfor så har vi ikke mer enn 5,5. Hvis vi ligger på 5,5 knop, så... Ja. Det mer enn nok. Da var vi endelig i havn. Takk og pris. Takk og pris, ja. Det var heftig inngang her. Kanskje vanskelig å se det på timelapsen, men det var ikke så lett. Sidevind tok bøen den veien, og jeg klarte ikke å dreie rett opp. Heldigvis kom det masse folk og hjalp oss her på kaia, og dro i tauene. Det eneste gale som skjedde var at vi traff den båten der. Det ble ingen skade på den, heldigvis. Det eneste som skjedde med oss, det var det her. Og det kan vi godt leve med. Det var litt heftig her, fordi at vinden kom fra siden og ikke bakfra, eller forfra. Da blir det alltid litt kluss. Men nå har vi jo ikke sovet på hele natta, siden vi gikk fra Las Palmas. Så nå skal det bli godt å få spist litt, og kanskje slappe av, og komme seg i... Hva det heter for noe? Komme seg i vater igjen, må jeg kanskje si. Så nå blir det en liten pause, før vi tar sikkert en runde her og kikker. Det er ikke noe vits å legge seg nå, når klokka tidlig på morgenen. Så det blir bare tull. Men kanskje holde ut til det nærmer seg kveld i hvert fall. Ja, det kommer til å renke. Ser ut som hun vil ha mat. Vi har jo ikke fått morgensmat. Ja, du skal ha morgenmat. Og da har vi altså kommet til en plass som heter Morrollable. Og havnet heter Marina Juan
Malid. Hanida. Skrives Janida. Men uttalt Hanida har jeg skjønt. Morojable heter den. Jeg sa feil, jeg sa morojable, men det heter morojable. Og her skal vi være når uværet raser forbi. Og det vil nok bli litt uvær her også, men ikke i nærheten, tror jeg, som det hadde vært hvis vi lå for anker i Las Palmas. Utenfor havna i Las Palmas. Selv om det sikkert hadde blitt en dritgod YouTube-sekvens, så tenkte jeg at vi står over den. Det er bedre å ligge trygt der da. Da vi hever tau etter alle kunstens regler, forhåpentligvis. Åh, jeg oppdaget at jeg har glemt å slå den lanterna. Hva er været kommet hit? Det var her vi skulle ha ligget i Las Palmas for anker. Og Gud er glad vi ligger i havna nå. Nå er det 25 knops vind, og det skal bli 35, og det er betydelig mer enn 25, for å si det mildt. Nabobåten har et fall som ikke strammer opp. Det kommer til å bli et helvete i natt til jeg tror med den lyden der, for de er ikke i båten selv. Hvor mye vind er det nå? 27, 28, 9. 28 knop på det i hvert fall. Den lyden her kommer til å gjøre oss gal. Nå er han mye, hva? Denne båten bare legger seg helt over, liksom. På 40 knop. Ja. Jesus! Det var mye. Og som vanlig så er det jeg som ikke bryr seg. Her går den også, så Det var bra det. Kanskje hvis vi hadde ligget for anker? jeg tør ikke å tenke på det. Hæ? Jeg tør ikke å tenke på det. Hva har vi gjort da? Og så til vakt. Ja, og det skulle være for lang tid. 1,5 døgn. Ja. Nå er det så mye vind her, så det er lett å klare å slutte. Det er det som driver og sikrer kamerana for eksempel. Det er masse folk i drift for å berge båten. Jeg kan ikke huske at jeg har opplevd så mye vind i havn som over 40 knop. Du ligger, herregud, jeg lurer på hvordan det er på utsiden. Ja, nå snakker jeg litt med havnevakt her borte. Og han sa at verste blir nok i natt og i morgen. At det kommer 4-5 meters høye bølger her ute som skal dra inn. Hva du tenker på det? Oi. Ja. Og det kan komme, ja, 2 meter derifra, 5 meter derifra. Så det kan bli mye. Så sier han at det her er helt vanlig. Det er så mye vind. Og så sier han at ordet,
hva det heter, her vi er. Fuerteventura. Hvis man leser, så kan det bety noe mye vind eller et eller annet sånt. Så det er jo kjent for det. Så han sa, så kommer det jo regn i det, og det er jo det verste, for da øker vinden så vanvittig. Så det kan jo bli veldig spennende natt det her. Nå har vi ikke sovet denne natta. Nå får vi vel ikke sove neste natt heller. Vi må holde vakt. Hva du sier til det? Oi. Ja. Ja. Så vi hadde over noen og 40 knop her da. Det skal bli artig. Nå fyrer han opp igjen. Og så fortalte jo han havnevakten også det at de er jo døgnkontinuerlig vakt her oppe. Hele natta, det kan komme inn båter her både natt og dag. Det visste jo ikke vi. Vi lå jo her og ventet på utsiden. Vi trodde de åpner kanskje klokka 8. Men her er de 24 timer i døgnet. Så vi kunne faktisk gått inn i mørkene til og med. Men det har vi ikke gjort. Nei, det gjør Venk er utrolig kul å bare sitte og strikke. Og du også. Er du begynt med yoga? Og jeg sitter på fanget. Ja, du er litt sånn... Er du litt urven? Er du urven litt grann? Ja, jeg er urven. Men hva jeg synes? I dag ser det faktisk ut som Lurka også er litt bekymret. Hun er i hvert fall mer aktiv enn vanligvis, så bryr hun seg ikke om noe. Men hun er jo litt sånn å sleike potene her og gjør seg klar til natten. Jeg håper det ikke kommer 5 meters bølge inn her. Det han også fortalte, det var det at alle fiskebåtene der borte, de kommer til å flytte innover her nå etter hvert. Kanskje i kveld og kanskje i natt. Fordi at den havna vi er i nå, den er mye bedre enn den gamle havna som er der borte. Bak det her. En ting er i hvert fall sikkert. Vi gjorde et riktig valg med å kaste loss i går kveld og komme oss hit i løpet av natta. Det hadde ikke vært særlig å ligge for anker. Nei, ikke når det er 40 knopsvind da. Syns så synd i dem vi kjenner som ligger for anker der ute for nå. Azelia som en svensk båt som vi har seilt med i siste. De ligger der og jeg må sende en mail og høre hvordan det går. Det skal jo være sånn i og det var 1,5 døgn. Tar han seg opp igjen. Ja.